Takk, president. Det er veldig flott at statsråden kan komme hit og gjøre andre glad. Og de endringene regjeringen gjør i fagskoleloven i denne runden er en god start på noe vi tenker skal bli en enda større og enda bedre runde i fagskolemeldingen neste år. Men det er jo sånn at det at fagskolene kan snu seg fort og på kort tid levere utdanninger som er skreddersydd i tråd med arbeidslivets behov, det er jo mye av løsningen på at vi skal tette kompetansegapet fremover, og det er fagskolenes klare forse. Så hvordan vil da statsråden bidra til at den endringen med muligheten til institusjonsakkreditering blir en reell og rasjonell løsning, sånn at tilbud av høy kvalitet kan leveres raskere? Statsråd Hoel. President, det er... Vi har det systemet for universitet og høgskoler, at institusjonene er akkreditert for å utvikle tilbud. Vi ser der hvor positivt det er. En slipper å gå runden om NOKUT for å få godkjent utdanningene. Det vil gjøre det mulig også for fagskolene, som vi også har sett ved at de har fagområdeakkreditering i mange fagskoler. Der ser vi de positive effektene av det. De kan mye raskere opprette nye tilbud, tilpass sine eksisterende utdanninger til nye tilbud, gjør det til nye tilbud, nye målgrupper. Og i det hele er det det tempoet vi trenger, i den fleksibiliteten og for å utifra omstillingstakta i det norske samfunnet. Så det her vil, tror vi, så snart det er på plass og i forskrift, få umiddelbart positive effekter. Jønnes. President, takk for svaret, og jeg er jo enig i det, og at det er helt åpenbart, både riktig og viktig, at fagskolene får muligheten til å endre seg fortere. Men nøkkelen ligger jo i at NOKUT har kapasitet, og sånn som køen hos NOKUT er i dag, så vil jo køen bare bli enda litt lengre ved å vedta den lovendringen. Så hvordan vil statsråden bidra til at NOKUT får forutsetninger for å levere? President, vi har gjennom hele tiden vi har styrt arbeid sammen med NOKUT for å få bukt med den køen som har vært der. Dette er et av de viktigste tiltakene på litt sikt. Vi vil, når dette regelverket er på plass, når fagskolene er i posisjon til å søke om institusjonsakkreditering, ha en grundig runde med NOKUT på hvordan dette kan gjøres på en mest mulig effektiv måte. Og det er vel ganske rimelig at de eksisterende fagområdeakkrediteringene er det aller beste utgangspunktet for de største fagskolene det her er snakk om til å kunne gå steget videre til institusjonsakkreditering. Så NOKUT har alt gjort et viktig arbeid med fagområdeakkrediteringer som vil være et godt grunnlag for å arbeide videre, og da har vi tro på at dette skal kunne gå relativt smidig og effektivt for seg. Jønnes. Takk, president, og takk for svaret. Vi gleder oss til å følge med på det, for det er, nøkkelen ligger i at de nå kan snu seg fortere når næringslivet endrer seg så fort som de gjør. Men over til et litt annet spørsmål, som er mitt siste. Hurdalsplattformen lovde jo 5000 fagskolestudieplasser, og til nå så har regjeringen levert 1500. Så da er mitt spørsmål, har statsråden plan klar for de siste 3500 nå? Og hvilke fagområder vil statsråden prioritere? Statsråd Hoel. President, til det siste spørsmålet. Vi har vært helt tydelige i utsynsmeldingen om kompetansebehov, hvor prioriteringene skal ligge. De skal ligge på utdanninger som er viktige for helse- og sosialfeltet, for IKT, teknologi og grønn omstilling. Og det er felt der fagskolene er stor i dag, og der trenger vi mange, mange flere fagskoleutdannede fagarbeidere fremover. Når det gjelder opptrappingen, så er det et spørsmål om de årlige budsjettene. Vi har allerede fått på plass 1500 nye plasser, og vi arbeider videre med det, men der må nok representanten Jønnes smøre seg med litt tålmod og vente på statsbudsjettet, så får vi se om det blir mottatt med like stor glede som denne proposisjonen har blitt.